Tre gode tips til et kjedelig besøk. Akkurat dette skjer på ditt besøk. Himmelen er blå i dag. Og gresset er grønt. Følg med akkurat nå. Tips nummer én. Skru på musikken, for da vil resultatet bli sånn som dette her. Musikk, takk! Hvis det ikke går, og dette her skjer... Kom igjen, dans da! Hallo, kom igjen da! Tips nummer to. Si en vits og prøv å være morsom. Var det kanskje ikke så morsomt, og dette skjedde i stedet for? To tomater gikk over en vei. Den ene tomaten påskjøtt. Og da sa den andre tomaten, kom igjen, ketchup. Ja, flaut. Tips nummer tre. Finn et spill. Hva med ratt på knappen? Ja! Ja! Vi spiller med en gang! Ok. Hvis ikke dette går, så ikke ha besøk mer. Mø! Hvis dette skjer... Jeg hører dere fnise. Akkurat dette skjer for... Ok, nå skal jeg skjønne. Men hvis dette her skjer, så følg med den. Men hvis ikke det... Tipsen. Si en vits og prøv å være morsom. Si en vits og prøv å være morsom. Finn et slutt. Finn et slutt. Ja, flaut.